Yeah, that's fine. Give me one. Oh, hey, cheese. Running back. Ups, ya, esto pa. Man lässt den gut, der ist gut auf, über die drei Kanten. Das ist einfach wo. Das ist super Wasser. Da ist ein paar andere sehr wohl. Der war da jetzt am Hoppa. Hey. Ist hier noch Fisch gesehen? Nein, ist ja ingen. Der hat bleibt aber auch wirklich wahr. Sehr gut, da ist der Inhalt. Ja, her vi pleier å gå da, det på vei oppover. Først du kommer til fiolinsteinen. Den der nede. Det fiolinsteinen. Ja, så på vei opp til vannmåleren. Og her kan du aldri gå tørrskodd. Det kan du nå. Vi ser. Hva sier du sånn? Du måler ikke så mye vann. Det er en rød strek igjen. Det er gapahuken. Da er vi i den berømte steinhølen. Sava lite vann. Det er helt sykt. Det står sikkert noen fisk her. Her var ikke mye vann. Der oppe er fossen. Det som var en foss. Det er ikke en foss nå lenger. Det er første gangen. 2018. I juli, 22. juli satt i gang. Det er altså ikke lov å fiske nå. Som dere ser, så er det ikke mye fisk som kan gå her. Det var ikke mye vann i tappene. Nå får vi tørrlagt. Ja, vel, er vi fisk å se? Vi er.